Oi, nå tenker jeg flying star. Var det han som var feil sist? Var det mye lenger fra meg sist? Hva? Da er det. Den har du fint ut. Ja, jeg tror han var litt langt fra meg. Oi. Hvor mange hester er det med? Det er lett ut å ta helt på 20 meter. Jeg må holde i tømmene i dag. Ja. Er det en god trevann enn den før? Ja. Du tror ikke han er lugnere når du kjører? Han går fint. Oi, ja, det er garen han har så galopert. Det går ganske godt, ser du. Ja, men han må ikke ligge av hammeren. Altså, nei, det var... Hæ? Såg jeg at jeg ble trea og femma med den her Cougar Line. Så har du sett at jeg har vært trea og femma med den? Ja, så var jeg trea ganger før, vet du. Så han sprang inn en 12 000, du tror, på to starter. Det er bra for deg, jo. Hæ? Ja, det er bra. Altså, nå har han behandlet han til og med. Så nå, jævla, skal du se. Nej, han tror det var dåligt, särskilt i sista svängen. Jag var lite sleten, men han höll farten. Jag trodde han skulle hoppa först, men att han höll farten. Det går 12, så det går kvart. Kvart över 12. Det er damer ute av taget, eller? Du og Elva er sånn. Lite for gammel for meg. Ja, men de blir aldri for gammel for damer. Sitte der når du var testen. Ja, det var til dagen etter. Ja, du håper ikke på det. Ja, det er rolig. Hvor var det fint? Da går vi sånn for det. Det var bra. Det var bra. Du redde dette ned, her var mye snø. Halvdelen. Ja, det går bra. Nei, men han gikk av. Ja, han kjører. Hæ? Han kjører litt med galopp på slutten. Jo, men du kan si det at han ville vel prøve. Hey, pappa, nå får gå med og snakke med meg. Det er dårlig med biler på plassene.